Velkommen til Tøyes time, og i dag har jeg med meg et av de mektigste menneskene du kanskje aldri har hørt om, Morten Wetland, bakgrunn i JUS, men kanskje mer kjent for å være statssekretær for Gro Harlem Brundtland, og du har vel også jobbet for statsminister Stoltenberg, og du var statssekretær også under Jagland-regjeringen, har vært norsk ambassadør i New York i FN, og vi jobbet sammen, det var en pen måte å si det på. Jeg var vel praktikant ved ambassaden i Berlin, da du var vår ambassadør i Berlin. Jeg vil gjerne ta oss og starte i Berlin, for det var en veldig skjellsettende opplevelse for meg. Jeg setter veldig pris på at du brukte en del tid på en ung mann som var på det aller laveste nivået. Hva var det som gjorde at du investerte såpass mye i det å sørge for at Norge ble sett i Berlin? Dette skjer jo bare en gang hvert tusen år eller noe sånt nå, at den europeisk sentral, det største landet i Europa, bytter hovedstad. Bonn, jeg hadde jobbet i Bonn da jeg var ung diplomat også, og kom til Bonn et år før vi skulle flytte til Berlin, og gikk gjennom planene, og da hadde vi bak oss en periode hvor Norge hadde sagt nei til EU for annen gang eller noe sånt, i 94, og du hadde en lang kø av andre land som nå i dag er medlem både av EU og mange av NATO, som hadde krav på politisk oppmerksomhet. Så min grunntanke med arbeidet og oppstarten der borte var at vi må få tyskerne til å interessere seg for Norge frivillig, for vi har egentlig ikke politiske, på fransk heter det demandører. Altså, vi har ikke noen krav. Det er ikke sånn at vi ber tyskerne hjelpe oss med å bli medlem av EU, slik som de hadde gjort veldig omfattende med, i begynnelsen av 90-tallet. Da måtte vi gjøre dette her og lære, jeg pleide å kalle det maktens koreografi i en ny hovedstad som verden aldri har sett før. Der var vi nykommere, men alle tyskere var også nykommere. Og det første året etter at kansleren flyttet tannbørsten sin fra Bonn til Berlin, så var det jo nesten ingen som turte å gå og legge seg, fordi de kunne gå glipp av noe. I Bonn så visste man hvordan kalenderen så ut fra det ene året til det andre, det visste man ikke i Berlin. Visste ikke hvor det måtte være, når hva, for å ha innflytelse og kjenne de riktige menneskene. Og så hadde vi jo en praktfull ny ambassade som slo han fantastisk i Tyskland. Nordiske Botschafter? Ja, de fem nordiske landene samlokaliserte innenfor et felles gjerde, og det ble en sensasjon. Da hadde vi jo mye kontakt med de andre nordiske landene, og de hadde forskjellige budsjetter og forskjellige temperament og sånn, så vi jobbet forskjellig, men når det gjaldt det å drive dette her, nye landemerker i Berlin, så var vi nok så enige. Og så fant vi på for eksempel sånne ting som at vi skulle få en av de største bussholdeplassene i Berlin. Vi skulle få nytt navn. Det skulle ikke hete det hadde hett i 50 år. Det skulle hete de nordiske ambassader. Og det fikk jeg i oppdrag å ta opp med byens myndigheter. Og ba møte med stabssjefen til borgermesteren og la frem saken. Klaus Wowereit? Hva? Det var vel Klaus Wowereit, var det ikke det? Nei, dette var før det. Det var, jeg nesten glemt hva han heter, men det var en CDU-borgermester. Og statssekretæren hans, han hadde jeg møtt så vidt et par ganger, og så fikk jeg ja over bordet. Og så fikk de en ny skilt, og så sørget vi for at alle bussjåførene i det store området Berlin fikk en liten brosjyre med en historie til de nordiske ambassadene, sånn at turistbussene kunne snakke om det når de kjørte forbi. Alle sånne småting ble lagt merke til, og tyskerne setter pris på god organisasjon, og at det er presist. Så dette ble jo, vi ble viktigere enn vi objektivt sett var, fordi vi slo an en tone som noen prøvde å kopiere, men det greide jo aldri det. På dette tidspunktet, da du kommer til Berlin, så er det fremdeles så er det en kneipe som heter Ständige Vertretung, som jo var stedet hvor Bonn-politikerne møttes de gangene de var i Berlin. Selv om hovedstaden flyttet til Berlin, så var fortsatt Ständige Vertretung. Det var et sted hvor de møtte makten.
Brandenburger Tor var stengt i hvert fall minst en gang om dagen, for alle verdens land forsøkte å gjøre sine hoser grønne, og de måtte da skulle kjøre gjennom Brandenburger Tor for å komme seg til kansleramt, som fortsatt lukta av ny maling, helt ferskt. Alle ville inn den døra der, og så klarer du det kunststykket, for jeg tror at det har ganske mye å gjøre med deg, det kunststykket, at Norge er ofte først i rekka. Og det skrives jo om den norske ambassadøren i avisene, og du hadde jo en del sånn morsomme stunts som var knyttet til Norges interesser og hva vi eksporterer. Det var en tid av en følelse av store muligheter, og samtidig som en stor uklarhet om hvordan kommer denne nye hovedstaden til å fungere. Spennende tid å være ambassadør. Ja, og hvis vi så utover Berlin, for eksempel fra et, det er ikke mange høyhus i Berlin, men hvis du er i et høyhus i Vest-Berlin og så på den tiden utover, så var tusenvis av byggekraner. Hele den gamle bygningsmassen i det gamle DDR skulle plutselig gjøres om til offentlige kontorer, eller man måtte skape rom for at myndighetene kunne flytte inn og fungere i den hovedstaden. Og så hadde du to av alt. Og du hadde altså et journalistkorps som hadde jobbet i Øst-Berlin, og så hadde du et journalistkorps i Vest-Berlin, så vi kan si at Berlin hadde for mange, anførselstegn, kan aldri få for mange journalister, men de hadde utrolig mange journalister. Og de var på jakt etter en story. Så vi gjorde til et prioritert sak å ha kontakt med så mange av disse journalistene som mulig. Og så tenkte vi aldri gjennom et stunt, pleide vi å kalle det, før vi hadde tenkt gjennom også hvilket medium vi kjører dette her. Altså, hvert år så fikk vi førsteoppslag på Berliner Morgenpost av den norske julegranen foran Brandenburger Tor. Det behøvde vi ikke gjøre noe særlig for å få til, for det var en del av tradisjonen. Men du sørget jo for at tyskerne fikk Wenche Myhre. Ja, det var jo også mye av de tingene vi har. Hvilke nordmenn har vi som tyskerne kjenner litt, og som de tar på seg frakken og går et sted for å se i levende livet? Og de drar for å se. Die Wenche ville tyskerne se. Ja, ja, ja. Og internt i ambassaden så har vi også på det tidspunktet folk som hadde mye kreativitet. Hva team du hadde? Mhm. Det er blant annet din nummer to, Petter Ølberg, ble jo senere ambassadør i Berlin. Ja, og så hadde vi komplementære kapasiteter. Noen av dem var lidelig gode til å finne på ting. Så kan det være at noen kom med forslag som var sånn at 9 av 10 måtte pent ned i søppelkassa. Men så satt du kanskje igjen med en perle. Og så hadde vi folk som kunne andre ting som var nødvendige for å få ting, sånn at det ble lagt positivt merke til. Vi hadde en sak hvor vi skulle gi en pris til han som kommenterte skihopping på tysk TV. Ja. Og da fikk vi 2 timer råteip fra skiflygings-VM på Vikersund. Og så ba jeg en ambassadesekretæren å gå ut på byen og finne et firma, og så redigere det ned til 4 minutter. Og så gjorde han det. Ikke sant? Det er ikke selvsagt. Så det var mye flaks også. Altså, du har folk som har forskjellige evner og kapasiteter som gjør at du kan gjøre ting som andre bare ikke kommer på en gang. Ikke sant? Ja, for det grunnen til at vi sitter og snakker om dette er jo det at vi sitter i 2023. Norge har særdeles nære bånd til Tyskland, som vel på mange måter kan sies å være det viktigste landet i EU. Hvis man skulle velge ett land til å være det viktigste, så er det Tyskland. Det var i Norges interesse å bygge opp disse relasjonene. Ny hovedstad, du var førstemann gjennom døra, og du lykkes i å skape. For jeg synes det som var så gøy da, å komme som praktikant, var at i Berlin så kjente man til Norge og den norske ambassaden. Vi var såpass fremoverlent, og det var alltid positivt. Alltid positivt. Ja. Altså, jeg var jo gjerne da på neste prosjektet, sånn at jeg fikk med meg en god del av dette her. De oppslagene vi fikk, og det var en gang jeg hadde hatt noen diskusjoner om en sak, og så sa jeg at ringte jeg til Kjetil Try, reklamemannen, ja, som også er en venn av meg, og så sendte han noen greier og sa hvor mye
må jeg betale hvis jeg skulle ha fått dette i avisen som kommersiell reklame? Ja. Og når vi fikk det tallet, så ble det helt stille hos kritikerne. For vi fikk det gratis, men hvis vi skulle lavet et sånt kommersielt stunt med samme gjennomslagskraft, så hadde det altså vært ganske dyrt. Så det, vi måtte altså finne på noe som nappet, og tenke ut hvem er det som vi vil sette pris på å få dette først, eller noe sånt. Og da var det jo en gang i Bild-Zeitung, var i alle fall da den største avisen i verden i opplag utenfor Japan. Med dagsopplag på 2,5 millioner, og søndagsutgaven av Bild-Zeitung hadde over 4 millioner, tror jeg. Det var typisk som man stoppet på bensinstasjonen og tok med seg det, selv om man ikke leste den på tirsdager. Og det å få på noe der, og det skulle gjerne være litt humor i det, for Bild-Zeitungs lesere orker ikke å lese så langt. Det må være veldig tabloid altså. Ja, for det er, jeg synes jo at Bild-Zeitung er en av de mest vellykkede tabloidavisene jeg noen gang har lest. De vet hva de er, og de leverer det som ventes. Og 90% av det som står der, det er litt sånn, det er ikke noe som ville stått i Aftenposten eller Die Welt, han har sagt, men det som står om politikk, er nesten alltid mer treffsikkert enn det som står i andre tyske aviser, sånn at politikken, politiske liv, leste Bild-Zeitung. Det er nesten som her i Norge, hvor alle politikere med respekt for seg selv, de som jobber i Oslo i hvert fall, leser Klassekampen, ikke sant? Ja, nettopp. Selv om de aldri i verden ville stemt på et parti til venstre for Arbeiderpartiet. Ja. I Welt, som også hadde en søndagsutgave, så hadde de en sånn midtsidespalte som het Hymne der Woche. Hvem er det som har utmerket seg særlig i løpet av den siste uka? Og da var jeg veldig fornøyd den gangen jeg ble opp der og så at overskriften var rett og slett ordet Norwegen. Og da hadde vi lavet en TV-greie etter at Mette Marit og kronprinsen hadde skuldpåret på en reise, og så ble Mette Marit forbrent på grunn av noen sånne lyskastere, og måtte avlyse, og så hadde vi den frekkheten etter inngående diskusjoner om vi skulle gi en pris til hun, tyske TV-journalisten, som hadde intervjuet Mette Marit, fordi det utløste en sånn enorm sympatibølge i hele Tyskland. Dette er helt på grensa, jeg skulle aldri ha gjort det. Og vi spurte ikke noen i UD eller Slottet om lov til å gjøre det. Og da fikk vi den, fordi at vi hadde forløst tyskere, som de skrev i Die Welt. Og med humor hadde vi sagt at ja, dere syntes det var forferdelig flaut at det akkurat var en tysker som skulle forbrenne en som da var en av Vestens mest ettertraktede fotoobjekter, nemlig kronprinsesse Mette Marit. Og da fikk tyskerne lave skuldre og var veldig takknemlig for at vi hadde gjort det. At jeg fikk meg en god del kjeft etterpå, det visste jeg ville få. Hvordan responderte kongefamilien på dette? Nei, det tror ikke jeg skal si i media, for det har jeg aldri sagt eller skrevet noe om. Ja. For det var primært andre enn de personlige som hadde dialog med meg om det. Da. Ja, for det er, av og til så kan det være slik at noen ting som er klokt på statsnivå, at vi er ikke sure. Vi forstår at dette ikke var med vilje, og at dette er ikke en sak vi kommer til å vende tilbake til. Gjort er spist og spist. Nå går vi videre. Vi sørger for at det forblir god stemning. I Tyskland vet jeg at det fungerte veldig bra. For dette, tyskerne synes det var pinlig. De er jo veldig, veldig realistiske på en eller annen måte. Det er et savn, tror jeg. Og den norske kongefamilien er... De er viktige i Tyskland og figurerer ukentlig i disse bladene som skriver om de kongelige. Det merket sikkert du, og jeg merket det veldig alltid, den der lengselen etter kongelighet og adelige titler og sånn. De har fortsatt en del adelige titler, men det kaller mer på smilbollene enn på noe annet i Tyskland. Da. Så de er egentlig mye mer opptatt av den norske kongefamilien enn det vi er i Norge. Men det er også... Det kan kanskje styre oss inn på
Tyskland 2023, og nå skal jeg si noen ting, og så kan du være uenig. Mitt inntrykk er at i Tyskland og i Norge så ble Angela Merkels lange kanslerperiode, den lengste nest etter Bismarck, sett på som svært vellykket. Angela Merkel symboliserte stabilitet, forutsigbarhet og, for å være helt ærlig, også klokskap, diplomatisk og innenrikspolitisk. Og da hun gikk fra makten, så tenkte nok, var det nok også en sånn følelse av hva skal vi gjøre nå? Matmoren er borte. Kanskje litt sammenlignbart med din tidligere sjef, Gro Harlem Brundtland. En så dominerende skikkelse. Men nå, i 2023, Tyskland er i resesjon. 20% av middelstand, de små og mellomstore industribedriftene, er i ferd med å flytte fra Tyskland. Det er energikrise, de har lagt ned atomkraften. Og plutselig så er avisene fulle. Jeg var i Storbritannia for et par dager siden, og The Guardian, Telegraph, Times og Financial Times hadde alle sammen samme overskrift, The Sick Man of Europe. Tyskland har igjen blitt Europas syke mann, og nå ser det ut som at man begynner å ettergå arven etter Merkel. Man sier, hvorfor i all verden bruker vi faksmaskiner i dette landet fremdeles? Hvorfor investerte vi ikke i infrastrukturen vår? Hvorfor satt Christoph Heusken, som vi begge to kjenner, og flirte av president Trump da president Trump sa at dere må få bedre energisikkerhet, dere er alt for avhengig av Russland? Og plutselig så har den beundring som var nesten unison for tysk styre blitt slått over i noen ting langt mer kritisk. Og i Storbritannia, hvor det ikke går fryktelig godt, så ser det ut som at man finner en eller annen som bister glede i å påpeke flisen i den andres øye. Hva tenker du om et slikt utsagn? Først og fremst at brittisk presse, de bruker svære ord. Så de synes sikkert at de har regnet ut nøye på dette, at det selger aviser, i den grad man enda selger aviser, og ta og klå tyskerne noe grundig. Sånn at sånn erfaring, i den grad jeg har noen erfaring med britisk presse, så er at de er mer storkjefta enn andre lands aviser. Og det der med Tyskland i resepsjon og sånn, ja, men det er jo for så vidt det sysselsettingen er ordentlig. Det de sier er jo at, eller jeg plukker opp, er jo at ordreinngangen fikk seg en knekk under korona, og fortsatt så har en god del av næringslivet i Tyskland ikke helt kommet seg opp igjen, men det er langt fra helt gærent. Noe som tyskere alltid er veldig opptatt av, enten det er privat eller offentlig, det er dette med gjeld, skjulden, tysk ord. Tyskere prater mer, de prater seg selv ned etter mitt skjønn, altså, fordi jeg la merke til det da jeg bodde der første gang, at tyskerne snakket så mye om hvor dyrt det var, og hvor stor gjeld det offentlig hadde. Og det regnes jo nesten ikke som stuereint i Norge å sitte en hel kveld i en eller annen sosial sammenheng og snakke om at man synes at ting er dyrt. Vi gjør det, særlig nå som vi har hatt den inflasjonen, men ikke sånn som tyskere, altså, så de snakker seg selv ned. Hvis du kan se på hva hun holdt jo på i 16 år, og Kohl holdt også på i 16 år, og Adenauer i 14, tror jeg. Hun nevnte Bismarck som lengst sittende. Så tyskerne liker ikke å skifte, sånn som hos oss. Hos oss ser det ut som om vi skifter i hvert fall hvert 8 år, eller da skjer det et eller annet, og kanskje fornyelse og så videre og så videre. Tyskerne er ikke opptatt av det. Adenauer gikk jo i valg på Kain-eksperimentet, altså ikke tar sjansen på noe annet enn meg. For øvrig, tidenes beste valgkampvideo fra Adenauer, har du sett den? Hvis folk er interessert, gå på YouTube og så se på den valgkampvideoen som blir sluppet av Adenauer, der han blir fremstilt som den kloke maskinoperatøren som kan maskinen, om så styrer den på en forsvarlig måte, og fremstiller da venstresiden som en gjeng med folk som ikke vet hvordan maskinen fungerer, og som kommer til å trykke på feil knapp. Jo, og så spiller han jo på den, noe som ikke vi ville gjort i Norge, vi ville ikke sagt en maskinoperatør, men det er altså et hedersord i Tyskland, ikke sant? Fordi de laver maskiner, ennå. En god del av det som skjer med Tyskland er jo en effekt av at Asia
har begynt å spise seg inn på tyske markeder. Du husker vel ikke det, men jeg husker det at man i Europa lo av japanske biler. Du, jeg vokste opp på 70-tallet, og da var det riskoker vi kalte japanske biler. Ja, ja. Bare tull, ikke sant? Det var ikke noe kvalitet det. Jeg måtte ha tysk, vet du. Nei. Men nå har, jo de som er tysk kvalitet, ikke sant? Og det pleide å være... Ja, jeg kjører Toyota. Ja, det gjør klokt i. For da slipper du å dra på verste. Det er det jeg har oppdaget. Det finnes ikke Toyota-verste i Oslo, tror jeg. Omtrent ikke, fordi de går ikke i stykker, de trenger ikke. Så de har tatt igjen på kvalitet. Men det var jo slik fra gjenreisningen etter krigen 50-tallet, som var made in Germany, det var en sånn stjerne i boka. Og det ble minnet på en gang jeg var i Thailand for noen år siden, og så på et marked og kjøpe noen greier. Og så kommer han selv og sier at it's no fake, it's real made in China. Ikke sant? Det hadde altså samme klang i manges ører fått som made in Germany, som var i seg selv. Da behøvde du ikke med dere forklaring på at dette er kvalitet enn akkurat det. Så har du da, det der du var inne på, det blir litt springende dette, men det var et tvingende spørsmål. med faksmaskiner. Ja. Kanskje ikke si det i dagen etter at det har vært et debattenprogram som handler om at helsevesenet i Norge har faksmaskiner. Men det må være da de siste. Og tyskerne har hatt en aversjon mot IT-samfunnet. Og jeg lurer på hvorfor i verden det. Altså, dette er nå 20 år siden, altså skal gå an å kjøre tog fra Berlin til Hamburg, og så har vi ikke mobildekning på den turen. Det er blitt noe bedre, men egentlig så har jeg ikke det. Jeg har lurt på hva er det som bidrar til dette her. Og jeg vet ikke om dette er helt på jordet, men tyskerne har en forferdelig angst for personvern. Altså verne om sine fødseltall og det vi kaller personnummer. Den typen, og mange av disse tingene må du slippe fra deg og legge igjen her og der, og du har liksom helt kontroll på hvor identiteten din tar veien hvis du er i en IT-verden. Men helt ut kan man ikke forklare dette her. For da jeg kom til Tyskland for 20 år siden, et år før deg eller noe sånt nå, så fleipet man med at tyskerne er et kontantsamfunn, skal ha pengene på kistelokket, akkurat som i middelalderen. Ja. Det holder på å endre seg. Altså, det gjør det, men det har gått så tregt at hvis vi ser på sånne konkurransedyktighetsmålinger med europeiske land, så er en offentlig sektor, altså hvor du kan registrere en firma i Brønnøysund før lunsj i dag, ikke sant, hvis du vil. Det kan du ikke i Tyskland. Da er det et sabla byråkrati. Og det er klart at det er en konkurransemessig hemsko, hvis det er slik at omstillinger i næringslivet nesten er sånn at du kan nesten gi opp før du har begynt, fordi at det er så innmari tungvint, og du må ha så mange underskrifter og papirkopier og alt det surre der som de har hengt. De vet det nok, men det er ikke nok trykk i maskineriet til at det ser ut til å gå fortere. Og du påpekte, husker jeg et møte, at det var underlig at tyskerne ikke så fordelene i å kutte ned behandlingstider og den type ting. For når det gjelder akkurat det du påpeker med etablering av selskaper, så er det jo ikke slik at tyskerne har blitt dårligere. Det er bare det at alle andre har blitt bedre. Ja, de holder på sånn som vi holdt på 50, 60-tallet, 70 enda. Og de synes det er rimelig. Og det er klart at det er en del arbeidsplasser knyttet til å gjøre ting på gammelmåten. Vi har mye sånn endringsresistens i mange land, men tyskerne har ekstremt mye av det. Og mange som holder fast på gammel måten å gjøre ting på, og som oppfatter det som en trussel med å skulle lære noe nytt. Da. Hos oss på ambassaden da du var der, så snakket jeg med noen av de eldre, altså nå er jeg mye eldre selv, men relativt sett da, og sa til dem at du har 20 år igjen i arbeidslivet, du har ikke anledning til ikke å lære deg dette her. Du må ta det mens du har en verdi i arbeidsmarkedet. Jeg sa ikke så vulgært som det, men det som var innholdet. Og det skjønte de også, men for å komme dit
så satt jo mange gamle, som gjorde ting på gammelmåten i UD også, så en del av de tingene som vi fikk bråk med var at vi gjennomførte ting som ikke var godkjent i utenriksdepartementet. Mm. Innføre nye arbeidsmetoder og så at den ambassaden fikk jo premie, en kåring av beste offentlige nettsteden i Norge, og UD hadde ikke hørt om det, ikke sant? Det var denne steden jeg jobbet med. Ja, ja, og da lavde vi en sånn felles portal, tyskspråklig, som skulle dekke Østerrike, Schweiz, tyskspråklig og Tyskland på vei. Også helt liksom sånn, det er jo ikke noe spesielt i dag, men det var spesielt da også. Men viktig trafikk, ikke sant? Ja, vi ble jo blåst, fikk håret blåst av oss omtrent av hvor mye trafikk vi fikk, for ja. Tyskere er interessert i Norge, de skal på ferie til Norge, og tyskere er grundige, så de gjør leksene sine før de drar, og denne portalen var jo det, tydeligvis det folk trengte da. Jo, og nå har jeg nevnt et par ting som skjedde inne der, og det var altså enkelt medarbeidere som kom på ideen, det var ikke min idé. For min rolle var ofte å beskytte andres gode ideer, sånn at det ble noe av. Det tror jeg er en god regel mange steder i samfunnet for øvrig også. Da. Og det, også det ble en del lagt merke til, altså, at tyskerne, at jeg lavde en sånn sak bare for å gjøre inntrykk på gjestene som jeg hadde hjemme på arrangementer. Jeg satte om en skjerm ved inngangen til spistuen, hvor jeg mailet over bordplasseringen. Sånn at den kom opp, jeg satt på kontoret og la over bordplasseringen, og så sendte jeg den til den PC-en der. Mm. På en tid hvor alle, inkludert nåværende hoteller her i byen, bruker papirlapper og sånn, ikke sant? For det skjer last minute changes. Jeg tenkte, det bryr jeg meg ikke om, for her skal de bare få en aha-opplevelse. For dette har jeg aldri sett før. Og da snakker jeg om det. En sånn triviell ting som det. Men også det er noe så elementært som at det å kjenne sitt publikum, tyskerne vil at vi skal være moderne. De vil ikke at vi skal være arkaiske. De vil se til spesielt til Sverige, la oss være ærlige, og Danmark. Men det at Norge oppførte seg som om vi var i det selskapet, altså fremtidsland, hvordan de gjør det i Skandinavia, er noe vi har å lære. Tyskerne er villige til å lære av. Og hvis man spiller den rollen, tyskerne liker forutsigbarhet, de liker ikke å bli overrasket. Det var liksom hånd i hanske opplevelse av det inntrykket av. Men det må ha vært gøy å være med og bygge opp en helt ny ambassade i et så stort land. Dette har jo ikke skjedd på over 100 år. Nei, det har ikke skjedd i det hele tatt. Og et aspekt her som førte til at vi fikk mer enn en fot i døra, det var at jeg kom dit til Bonn, så fikk jeg en sånn flytteplan, altså sa at vi skal flytte ved årsskift 99-2000. Og spør jeg hvorfor det? Når flytter forbundskansleren sin hovedtannbørste fra Bonn til Berlin? Jo, det var i august 99. Ja, og hvorfor skal ikke vi flytte samtidig? Og så skrudde vi om planen, sånn at vi flyttet samme uke som Gerd Schröder flyttet sin tannbørste. Og da vi kom på kontorene, vi stengte ambassaden i Bonn på en torsdag og mandag morgen, så var jeg fullt operative på ambassaden i Berlin. IT virka, telefon virka, alle hadde mobil, og alle hadde 100 visitkort liggende i stolen sin når de kom på jobben, med riktig mailnummer og telefonnummer etter det nye. Og det der, at vi var presise, det er jo også en sånn en ting som tyskerne synes at de har selv. Mm. Altså, punktlich wie die Bundesbahn heter før. Jeg mener det fortsatt er veldig punktlig i Tyskland, men det er mange som ikke mener det. Men den kvaliteten der, å være presis og punktlig og gjøre som man sier man skal ha gjort, det husker de. Og tyskerne, når de først husker en sak, så husker de livet ut. Spesielt hvis det passer med deres verdensbilde, at du bekrefter det de har mistenkte, det liker du. Men for øvrig, jeg vet ikke om du leser Frankfurt Allgemeine Zeitung lenger, men det var jo en artikkel i Frankfurt Allgemeine Zeitung som var nesten en sånn begravelsesartikkel, fordi Schweiz nå nekter å ta imot tog som er forsinkede fra Deutsche Bahn. Det er så store forsinkelser at sveitserne har sagt at dere kommer ikke over grenser hvis dere er forsinket. Det skaper for mye trøbbel, for vi driver fortsatt punktlig. Ja.
Så, den har jeg ikke fått med meg. Walter Steinmeier var jo ute og sa at vi tåler ikke mer migrasjon nå. De 2022 mottok de, jeg tror det var 1,2 millioner migranter, de fleste av dem ukrainere, noe som skal sies. Ny migrasjonskrise nå. Det er et svartsinn i Tyskland, og det ser du også i den kanskje mest seriøse avisen av dem alle, framfor FAZ. Jeg er enig med deg at tyskerne finner en eller annen sånn pervers glede i å kritisere seg selv. Det er en litt sånn selvflagellantisk nasjon. De liker å piske seg selv litt, Janne. Men nå pisker de seg på i forhold til ting som de pleide å være stolte over. Dette får vi til. Industri, Deutsche Bahn. Det ser nesten litt ut som oppløsningstendenser, for at FAZ har jo liksom vært bemannet muren mot den store trusselen, alternativet for Deutschland. Alternativet for Deutschland går jo som en kule oppover i meningsmålingene. Og det betyr for, i alle fall for meg at tyskerne er litt grinete nå. Ja, og det har jeg grunn til. Da vi hadde denne her... Den sommeren hvor annethvert bilde på Norsk Dagsrevy var en eller annen synkeferdig båt på vei fra Nord-Afrika til Europa, så var jo sånn... Angela Merkel var Europas smarte svennerud, hvis du husker det eventyret. Ja, jeg tar hele hopen. Ja, wir schaffen das. Ja, og var helt åpen for og så ikke noe problem i det hele tatt, og var liksom det store hjertet, Europas store hjerte. Og det holdt så lenge. Det holdt en stund, men Tyskland er jo også et land som har hatt god erfaring med immigrasjon før de siste 10 årene, eller noe sånt nå. Med de grenseforflytningene du hadde i Europa med Polen og så videre, så kom det et veldig stort antall polakker som etter den andre verdenskrig på 50- og 60-tallet slo seg ned i Ruhr-området, som jo var industrikjernen i datidens Vest-Tyskland. Og så kvittet de seg med SKI-endelse til navnene sine, og integrerte seg som bare det, og har alltid vært sett på som en uhyre viktig bidrag til Tysklands industrielle vekst. At det tillegg til tyskere også hadde disse arbeidsvilje og flittige polakene som kom inn. Og ikke minst så har det jo gitt tyske landslaget noen av sine aller beste spisser. Vi må ikke glemme det. Nei. Så jeg er jo enig i alt det, men så... Men så kommer de som oppfører seg dårlig på offentlige, sånn som på Frognerbadet, så ville det jo blitt pelmet ut antagelig. Vi har hatt en del episoder, sammenlignbart med det vi nå ser i Sverige, og frykter kommer til Norge. Med kriminalitet og bråk og opptøyer i Tyskland. Det har vært i mindre skala ganske lenge. Jeg husker det var snakk om jernbanestasjonen i Köln, var en sånn hangout for mens jeg bodde der nede. Men ikke stort nok til at det ble en erklært nasjonal krise. Det er klart, jeg tror det siste tallet på meningsmålingen om forbundsdagsvalget, de får jo det spørsmålet, hva hvis det var valget i morgen? Tyskere kaller det «die Sonntagsfrage», søndagsspørsmålet, altså det er søndag du går og stemmer på, til det vi kaller stortingsvalg. Så er de høyre ekstreme, skal vi si det. Jeg vil bare skyte det inn, for dette alternativet for Deutschland, det er en sånn ting som en del nordmenn ikke har helt fått med seg, at Tyskland er en forbundsstat. Den meste parten av tysk politikk er faktisk regional. Og hva AfD er, Tybringen, sannsynligvis høyreradikalt, i Bayern, mer konservativt. Så partiet får litt ulik farge, kommer an på hvor du er i Tyskland, er mitt inntrykk da. Og i Sachsen er det ganske så svart. Ja, ikke sant? Men tallet, altså økningen fra de kom til verden, han har sett, til det altså nå, jeg sjekket dette før jeg kom, 21%, så 4% mer enn det statsbærende sosialdemokratiske partiet, som har vært, prøvd å kopiere Arbeiderpartiet i oppslutning, frafall. Det er jo sånn som tyskerne har vært skrudd sammen for at det skal ikke skje, ikke sant? Vi skal hele dette med at Tyskland er en forbundsstat,
Det er jo ikke sånn i Tyskland som i Norge at alle kommuner velger samtidig. De har forskjellig valgdag i de forskjellige delstatene. Og hvorfor det? Jo, for tyskerne, eller de som godkjente den tyske nye forfatning etter Hitler, ville ikke ha slippeløs en bølge i hele landet, som kunne være oppslutning rundt en ekstrem idé. Derfor så måtte de spre det rundt litt i januar og litt i mai og sånne ting. Så hele Tyskland har vært skrudd sammen for at vi skal ikke en gang til ha en Hitler. Mens når de der begynner å spise opp på 21%. Har sikt til å bli landets største parti, litt sånn som du ser med Sverigedemokraterne i Sverige. At det kan, liksom, nå er det ikke så mye som skal til, for da, hvis riktig sak kommer opp 3 dager før valget, så kan det fort skje. Ja, det kan det. Nå var det jo siste spektakel i siste par dagene i Tyskland har vært om noen skjerpinger i immigrasjonspolitikken i EU, felles regler. Hvor kan de sette strek og så videre, hvor god del av de normale, hvis jeg kan si det på den måten, partiene i Tyskland, og de grønne er jo noen raringer, men altså det er for så vidt normale mennesker. Du er uendelig tolerant, Morten. Hva? Du er så tolerant. Det er ikke alle som sier det, men altså, de har vært skeptiske til skjerping av innreisebestemmelser fordi menneskerettighetssituasjonen i de landene som de legger ut fra, for eksempel Tunis, ikke er bra nok for, i den kasu, tyske grønne partiet. Da. Mm. Og også for store deler av SPD, mens Scholz nå, så vidt jeg har fått om det, har satt foten ned og sagt at nei, vi har de samme strenge reglene som ligger på bordet i EU. Og som da er sånn, de hadde nok ikke Merkel gjort. Nei. Kanskje ikke Merkel gjort. Men fordi arven etter Merkel har liksom fått en litt annen farge nå i lys av krigen i Ukraina, avhengigheten på Russland har blitt et ankerpunkt mot henne, manglende fornying av både offentlig sektor og landets infrastruktur, men spesielt energispørsmålet. Og det er jo der Norge møter Tyskland, energispørsmålet. Hvordan tenker du om det fremover? Fordi Norge har jo vært en god partner for Tyskland i dette. Vi har rørledningene våre ankommet, det er vel Cuxhaven eller rundt der? Jo, vi har det. Og så, dette begynte jo med gass, det begynte jo egentlig tidlig på 80-tallet, ved at russisk gass skulle komme inn og til Tyskland. Og da var det jo sånn at amerikanerne sa at jamen, vi har jo trollfeltet. Og det ble jo folk gjerne for i Norge, for da var det sånn at for eksempel olje- og energidepartementet syntes det var jævlig fint at russerne eksporterer så mye gass, fordi det skapte et marked for gass i Europa som Norge alene ikke ville ha opparbeidet. Men siden det var så flere leverandører og store kvanta, så kunne Norge alltid regne med å få solgt så mye gass som du hadde lyst på. Og selge litt dyrere enn russerne, fordi vår gass var liksom trygg, altså ikke mye, men altså, det var god butikk, ble regnet som det. Så kom det med avhengigheten opp, og det ble inngått en brevveksling mellom tyske regjeringen og den tyske hovedimportøren av gass, fra, som da het Rorgas, kanskje noen husker det, om at importen av russisk gass ikke skulle overstige 30% av forbruket i Tyskland. Ja. Og så av avhengighetsgrunner. Og amerikanerne har holdt på med det. De har holdt på med det av litt forskjellige grunner. Også en av grunnene har vel vært at de ønsker å utvikle markedet for LNG som amerikanerne selger. Men det er alltid flere grunner til disse tingene. Og nå siste tallet jeg så fra 2021 var at russerne leverte 55% av den gassen som tyskerne bruker. Ja, da begynner det å bli mye. Og da ser vi hva som skjer. Norsk gass i det hele er jo, når vi kjører full spiker, som vi gjorde under gasskrisen, særlig i fjor, så leverer vi 120 milliarder kubikk i året.
Og det høres altså sånn at vi vil, og det vil vi ikke kunne ekspandere. Det er systemets kapasitet. Så at det er viktige bidrag, men vi vil aldri kunne komme inn og erstatte russerne på den måten der. Det vil vi aldri. Jeg snakker så mye om Melkøya nå. Hvis vi gjør om Melkøya til gass i rør, da, og regner om kaloriene i LNG-en til rørgass, så er det 6 milliarder. Så det er ikke noe mas med. Altså det er en dråpe i havet. Kanskje litt mer enn to dråper i havet. Ja. Men det er ikke så mye som vi vil ha det til. Men det stort i norsk målestokk, men ikke i tysk målestokk. Nei, men viktig i tysk målestokk, fordi det er summen av alle mulige energileveranser som jo er de må leve av og basere seg på, etter at de tok ut grunnlasten sin for tidlig. Ikke sant? At du må ha, hvis du skal på sykehus og ligge i en respirator, så kan den helst ikke være koblet til en vindmølle. Men siden du som er har beveget deg i maktens korridorer i Tyskland, de senere dagene så har det begynt å komme sånne pings om at undersøkelseskommisjonen om hvem som sprengte Nord Stream 2, det synes å være slik at den tyske befolkningen er ferdig med å forberedes på at det ikke var russerne som sprengte den selv, og at det heller ikke var noen ukrainere med en seilebåt. Noe som aldri var sannsynlig på grunn av at en sånn mine veier en del 100 kilo. Dette er ikke småting. Hvis det skulle komme frem at det ikke var noen av de to partene som gjorde det, hvordan tror du at i en litt sur og til dels småpanisk tysk opinion vil motta en slik nyhet? Og nå skal jeg ikke si noe mer, for dette, vi begge to forstår at det vil være å foregripe begivenhetene. Ja, altså, jeg har bare sett tilfeldigvis nå de siste aller seneste tid at det har kommet en del historier opp om hva som kunne ha utløst det, hvem som kunne gjort det, hva som kreves av utstyr til å gjøre det. Og det er ikke så lett å si hva som stemmer og ikke stemmer. Men det er klart at det som har mest interesse av at det skjer, er jo Ukraina. Sjansen for at Ukraina ville sette fingeravtrykkene sine selv på en sånn operasjon, får ikke jeg helt regnet hjem. At det kan være aktører med sympati for eller uformell tilknytning til Ukraina, det har jeg også sett, og jeg har også sett at Norge har blitt trukket inn i dette her et par steder. Anser jeg for å være en tilnærmet utenkelig? Ja, men det viser seg bare at det kokes mye. Men for tanken er at hvis dette skulle spores tilbake til en av Tysklands mange allierte, når du sitter i et middagsselskap med høyt utdannede tyskere, tonen har endret seg. Ting som venner av meg aldri ville sagt rundt et middagsbord, sånn er nå hovedtema. Før i tiden så var det sånn at man satt og var sure over at prisen på ost var gått opp og sånne ting, mens nå så er det immigrasjon og hvordan krigen i Ukraina skader tysk økonomi. Og dette er folk som er stakeholders, altså dette er folk som har jobber, de har noen ting å miste, og de snakker ikke offentlig om det, men rundt bordet med venner, så er dette har blitt den nye Vidsparer-debatten. Hva er det som skjer? Hvorfor taper vi på alle fronter? Ja, det er altså en del av bildet underveis fra gassen begynte å flyte fra Russland, og så var han der sånn. Det er jo ikke så mange ting som Vesteuropa kjøper fra Russland utover gass, egentlig. Mens hvis du ser gatebilder fra Russland, særlig da fra Moskva, så ser du altså ting som er produsert i Vesten, og særlig i Tyskland, sånn at hvis du studerer også personen Gerhard Schröder, og hvem var det han jobbet sammen med da de startet denne ene gassrørledningen, så var det konglomerater egentlig av industri og sånt. Det er mange interesser i å ha og selge varer til Tyskland, i Tyskland, og mange selvfølgelig arbeidsplasser som er knyttet til det. Det er mange investeringer som er gjort i den tillit til at vi kjøper gassen fra dem, og de avtar vår industriproduksjon, typisk sånne ting som du ikke ser fordi du står på bakrommet, men som er helt nødvendig for at et moderne samfunn skal fungere, er jo
Han har sagt, hva skulle Norge gjort uten Siemens? Altså litt sånn... Mm. Det er jo en infrastruktur, ikke sant? Ja, det er infrastruktur. Og så har de da så mange som har en eller annen tilknytning, positiv tilknytning til at verden er sånn som den var, ved at nettopp vi kjøpte gassen og de kjøpte varene. Og så er de ikke trent i den typen sånn... prinsipiell eller etisk, men vi kaller det holdning til at ja, det er litt sånn gutter er gutter, ikke sant, når Putin invaderer Ukraina. For så farlig er det ikke. For, det har vi også gjort et par ganger. Ja, russerne er også, og så er det noe, altså mange begrunnelser der, altså mange russere som har langsiktig dårlig samvittighet for alt det ugangen de selte i stand i det som fortsatt er Russland, og som da var Sovjetunionen. Og som ikke synes det der med Ukraina er så spennende, ikke sant? Det er litt fjernt og... de der beslutningsprosessene i Tyskland, det har vært preget av stor spredning i meningsdannelsen, samtidig med at du har hatt en, tror jeg, en større andel av folk som tror at dette er noe for diplomater og fredsmeglere. Mm. Vi har jo hatt det i Norge også veldig mye første halvåret etter invasjonen, litt mindre nå egentlig. Men jeg prøver å følge en del med på tysk TV og se på debattene, og nå synes jeg meningsdanningen i Tyskland blir mer og mer lik den i Norge. Mm. At den begynner å bli sånn som vi synes det er prinsipielt, altså vi har et land som er veldig avhengig av at land ikke blir overfalt. Mm. For vi har veldig lite å stå imot med, så vi må... sørge for at internasjonale reglene om at du skal ikke okkupere andre land blir etterlevet. Tyskerne har jo for så vidt også det, men ikke, de har jo nesten vunnet to verdenskriger. Ikke sant? Sånn til, ja. Du nevnte i forbindelse med utviklingen innenfor tysk politikk at SPD, det statsbærende sosialdemokratiske partiet, synes å følge det norske Arbeiderpartiet nedover. Og jeg vil spørre deg siden. Du var i maktens korridorer på et tidspunkt da Arbeiderpartiet fremstod som uslåelig. Under Gro, det var ikke tilfeldig at man snakket om landsmoderen, for de som er yngre, så i alle fall slik jeg ser det, så var det en refleksjon av henne, men også Arbeiderpartiets stilling på dette tidspunktet. Arbeiderpartiet gjorde det vanskelig å være opposisjon. Opposisjonen er slet med å finne og slå en ball som ikke Arbeiderpartiet klarte å parere, samtidig som at man hadde en leder med en klar agenda og måloppnåelse som en fokus. Folk følte nok at det var trygge hender ved roret. Om du likte Arbeiderpartiet eller ikke, så var det få som ville si at landet var dårlig styrt. Hva i all verden har skjedd med Arbeiderpartiet? For nå har vi nettopp et kommunevalg bak oss. Det valgresultatet Arbeiderpartiet leverte, det dårligste valgresultatet, ikke bare i manns minne, men i historisk målestokk, utløst en ordentlig gransking av hjerte og nyrer. Nå ser vi at partiets leder sier «Jeg tar den». Det er jeg som skal styre havarikommisjonen. Og jeg kan forklare for meg, hvordan kan det være at den personen som var primært ansvarlig for valget, og derigjennom også resultatet, skal stå for havarikommisjonen. Kommer man noe videre der? Nei, dette er jeg ikke nær på til å si noe om hvordan de har bestemt, hvordan de skal gjøre sånn og hvordan de skal gjøre slik. Fordi dette virker litt også litt... hva skal jeg si? Altså at man visste jo, Arbeiderpartiet har hatt nedgangstider lenge, hvis du går tilbake og ser på stortingsvalgene. Fordi det som er med kommunevalg, det er jo at det er veldig mange små kommuner i Norge, ennå også, mange kjenner ordføreren. Så at det er i større grad et direkte personvalg, for at jeg synes han, Petter, skal fortsette, for han har gjort det all right, selv om jeg ellers ikke ville sende på hans parti. Det har vi jo en god del av, som gjør at det er litt stor forskjell på det, men hvis vi... Men se på poll og polls, så ser du at Arbeiderpartiet ligger rundt 20%. Ja. Dette er et parti
Du må huske 36,9, det ble ansett en gang, så var det slik at 36,9 ble ansett som et uakseptabelt dårlig resultat for Arbeiderpartiet. Ja, og så gikk det litt opp og ned, så fikk vi det forferdelige Stoltenberg 1-resultatet på 24%, og Dag Terje Andersen, han var stortingspresident, sa at Arbeiderpartiet har få, men ansvarlige velgere. Godt sagt. Men, da, men det var en annen situasjon, men det var en, da var det en ny partileder som var... Ja. Det, nå, ingen kan si at Jonas Gahr Støre er et ubeskrevet blad i norsk politikk. Det, han er kjent av partiet, han er kjent av velgerne, og han synes å være på en nedadgående trend ned i, under 20. Hvor er, finnes det noen smertegrense? For, og hvorfor bytter man ikke leder? Ja, men for det første så er jeg en has-been i denne forstand. At jeg har ikke mitt daglige virke i... Og jeg er en never-was-been, men vi er borgere i dette landet. Jo, men altså det som har skjedd samtidig er at vår Merkel, han har skjedd helt til for en uke siden, Erna Solberg, hun har jo greid å spise i sentrum i norsk politikk. Og gjort det helt i det stille. Og snakke med en mild stemme, innestemme. Vi ser på tallene nå. I 2009 så hadde Arbeiderpartiet 35 foran komma med stortingsvalg. Og så har det gått ned helt jevnt og trutt til der vi er nå. Og det er, tror jeg mange som vil gitte på, hvis det skulle vært valg i morgen i Norge, at det ble omtrent sånn som du sa. Og det... Det er nok ikke bare en grunn til det, altså, men jeg kan ikke personlig ikke helt forstått hvorfor. For du ser i Sverige og i Danmark så klarer jo sosialdemokraterne å appellere til velgerne. De har valgt helt ulike strategier. I Danmark har de gått mot høyre. I Sverige har de sementert forbindelsen til svenske LO og bruker den infrastrukturen som man bygde opp over tid. Men de har bitt seg fast, mens i Norge så ser det ut som at det ser mer ut som SPD. Ja. Og hvorfor? Og det, sånn er det jo i nesten hele Europa, ikke sant? Jeg husker François Mitterrand, som var fransk president. Hans parti logger en 3-4% nå. Sånn at dette er en europeisk tendens at egentlig ikke bare sosialdemokraterne, altså, men særlig sosialdemokraterne, taper terreng i forhold til liksom den man har vendt seg til at man har et krav på å være største partiet i Stortinget og så videre. Det er jo da up for grabs. Men det synes meg som at Arbeiderpartiet har mistet litt av den skarpe eggen som du også må ha, for dette her er ikke klassefest. Vi kjemper om makt her. Vi trenger ikke være uspiselig, men vi spiller ikke for å tape. Stortingsvalget 93, og dette var da noe Gro Harlem Brundtland fant på selv, så gikk Arbeiderpartiet til valg på slagordet krav til innsats, riktig nok med tilføyelsen for en felles fremtid, som var en allusjon til hennes miljø- og utviklingsgreie. Men det var krav til innsats. Prøv det i dag. Hvis jeg forteller det til de yngre i partiet, så tror jeg hørte det gærent, ikke sant? Kan ikke si det. Så det var en annen stemning, og hun kunne si det. Jeg tror ikke, det er ikke... Men alle kunne sagt det, altså. Selv da. Så er det spørsmålet om det har vært riktig å krige med de andre partiene til venstre for sentrum, om velgere til venstre for sentrum. For det endrer jo ikke noe på hva du sitter igjen med som andel i forhold til et flertall i en forsamling, ikke sant? Mens særlig da Høyre i det stille har spist seg inn på og besatt deler av sentrum. Og spørsmålet er om det er noe å hente der. Men det er i alle fall, tror jeg, de må tenke sammen litt på hvor mye de gir til randgrupper i forhold til... For jeg tror mange er kanskje litt mer tradisjonsbundet enn de er, altså. Som illustrasjon så jeg en gang i forbindelse med gjenforening av Tyskland, at man spørsmålet om disse kunne gjenforenes. Og da var det noen som lavde en oversikt over hvordan vesttyskere på den ene siden og østtyskere på den andre siden responderte på tyske ordspråk. Mm. Og det var nesten likt. Mm. Så selv altså 50 år med kommunisme og noen god del år med nazisme hadde ikke endret liksom grunnsjelen i befolkningen.
Og da kan det være at en del ting som kommer opp de siste 10 årene er litt for spenstig til å ha en motiverende, avgjørende, positiv innflytelse når valgdagen kommer. Det ser også ut til at andelen av LO-medlemmer som stemmer på Arbeiderpartiet holder på å gå ned. Jeg har en sånn personlig mistanke om at vi har fått en sånn flora av både arbeidsgiver- og arbeidstakerorganisasjoner i Norge som har, og min personlige tenk på det er at dette er gjør noen på med en plan og sørger for å svekke LO ved å innre skal tilby alternative måter å organisere seg på. Mm. Kom kanskje mer som bransjerettet enn svært LO vil kunne greie. Mm. Men det vil jo også være naturlig hvis du skulle legge en strategi mot et parti som Arbeiderpartiet, så går det jo etter infrastrukturen, det som gjør Arbeiderpartiet til en så sterk kraft i norsk politikk på grunn av de dype røttene, ikke sant? Som jo gjorde Arbeiderpartiet uslåelig, og det fremstod i en periode som at ja, jeg har lykke til med valget, men Arbeiderpartiet kommer til å bli størst. Det er det eneste vi kan si. Men nå er ikke det lenger sikkert, selv etter denne her svært ubehagelige og pågående utfordringen for Erna Solberg, så klarer ikke Arbeiderpartiet å komme seg på. Og der, jeg vender tilbake til spørsmålet, for jeg vet at du er helt ute av dette. Men jeg kjenner mange i Arbeiderpartiet, takk og lov for at vi er Norge. Jeg er jo nominert av Fremskrittspartiet til Nobelkomiteen. Jeg er veldig glad i Fremskrittspartiet, selv om jeg ikke er medlem av det. Men takk og lov så er det slik at vi kan snakke sammen i Norge. Og jeg snakker med mange fra Arbeiderpartiet, og det alle sammen sier er at de ikke tror at Jonas Gahr Støre kan levere bedre enn det han leverer nå. Han har gått opp til straffemerket, gjennom en rekke valg, og han får ikke ballen i mål. Hvorfor er det sånn at det partiet, som en gang i tiden også var kjent for å være brutale, også med sine ledere, om at man, hvis du ikke får det til, så går nummeret ditt opp, og du byttes ut, og vi får inn en annen. Hvorfor sitter Arbeiderpartiet i en situasjon der man får dårlige valg, og likevel så er det ingen lederdebatt? I alle fall ikke som jeg. Det har jeg ikke peiling på, egentlig, fordi det er jo ingen åpenbare kandidater, alternativer. Tenk på det, at ikke... Nei, fordi jeg er for unge. Vi ser jo også det. Dette er for så vidt også ganske sånn... Jeg vet ikke om Jonas har tenkt i de baner, men i mange andre land så er det jo vanlig at ledere sørger for at de ikke har noen kronprins eller kronprinsesse. For ellers så blir det en sånn egen kraft som driver og stanger for å komme opp. Så sørger for at det ikke skjer. Det tror jeg ikke har skjedd i Norge, altså. Men nå de to nestlederne, de er litt for ferske på landsbasis, vil jeg tro. Så tror jeg kanskje Jonas kan ha hatt uflaks med et par ting som på et gærent tidspunkt, for det er ikke så lett å si å komme noen god forklaring når du ser eksploderende energipriser og matpriser og alt dette her, ikke sant? Men dette var jo det du drev på med da du var på SMK, fordi at det er sånn som Alistair Campbell sier om Tony Blair, at liksom hvorfor var Tony Blair så dominant? Det er fordi at han klarte å lage sitt eget politiske vær. Altså han klarte å sette agendaen og sette premissene for agendaen, og kommuniserte effektivt med velgerne. Det er at folk kan lett glemme hvilken skikkelse Tony Blair var som statsminister. I ettertid så har han sett blitt mer problematisk, men som praktiserende politiker så var han formidabel. Men hvorfor klarer ikke Arbeiderpartiet å komme seg på? Nei, det kan jeg ikke svare på annet enn at jeg personlig har etterlyst en større innsats fram mot sentrum i norsk politikk. Og det ligger det jeg sier, at jeg tror ikke at all den klima- og miljøinteressen som... At du skal også konkurrere med MDG og Venstre. Altså, Guri Melby har jo en frekkhetens nådegave og sagt en gang på TV at Venstre skal redde klima. Og da må jeg tro at de har tatt en liten regnestykke på... 5%-parti i et land med 5 millioner innbyggere i en verden med 8 milliarder. Så det er så dumt som det. Ja. Men hun er jo ikke dum, så hun må jo vite hva hun gjør.
at det er ikke, hun er ikke driver kriger om de 2-3% som tror at kanskje Venstre kan redde klima. For det er ikke nødvendig slik at mange klima er ganske komplisert. Altså vi kan i Norge kan vi løse så å si alle miljøproblemer vi har, unntatt klima. Og noen ganger underveis så har jeg sammenlignet, husker du liksom SO2, sur nedbør, det nesten ingen som snakker om lenger. Men det vil jeg si var et sånn mellomdistanserakettproblemstilling, mens klima er noe annet. Og så du mener at Arbeiderpartiet bør double down på klima? Ja, min begynner slutt ikke snakke så mye om de globale nasjonale klimamålene, for men om klima som globalt problem. Han har sagt at hvis vi ser på at Norge slipper ut 0,15% av globale utslipp, selv Tyskland, svære Tyskland, 83 millioner innbyggere, slipper ut 2% av verdens klimagasser. Så det vi faktisk gjør er jo at vi for det første er det ikke noe land i verden som har så høy fornybarandel som Norge har i sin energimix. Og jeg husker jeg var innom i olje- og energidepartementet som statssekretær i tre kvarter hadde skjedd. Så ba jeg en gang om å få oversikt over hvor stor klimabelastningen var ved en produsert kubikkmeter norsk gass, en produsert kubikkmeter hollandsk gass og en produsert russisk gass. Og så sa de, nei, det pleier vi ikke å snakke om, for de blir så sure nede i Nederland og i Russland hvis vi gjør det. Ja, men det spiller ingen rolle. Jeg skal ha deg til det foredraget. Og nederlandsk gass hadde en 3-gangeren klimaeffekt av den norske gassen. Og russerne hadde 8-gangeren den norske. Dette hadde med lekkasjer og altså selve produksjonsprosessen å gjøre, sånn at Norge hadde altså den mest klimavennlige, da. Måten å produsere og levere gass på. Morten Wetland, tusen takk for at du sier det, bare for å supplere der. Ikke sant? Det var en stor undersøkelse gjort ved Stanford University, der de finner ut hvor miljøskadelig olje er, der de da graderer alle oljeprodusenter, og det er også i forhold til det du sier, lekkasjer og sånne ting. Verdens reneste olje, Danmark, men de har mer eller mindre stengt ned. Nummer to på listen, norsk nordsjøolje. Og det er viktig at folk forstår at hvis vi skal bruke olje i verden, og det kommer vi til å gjøre, så er det i verdens og klimats interesse at det er nordsjøolje, på grunn av at det er den reneste oljen i verden. Og hvis vi legger ned og stenger, sånn som SV og MDG gjør og sånt, så øker de produksjonen i Venezuela, som er den verste. Ja, Orinoco Crude er det aller verste, stemmer. Ja. Det vi snakker om nå, det er litt for langt til å ta det i lange resonemanger, men jeg tror at i et land som Norge, som så mange arbeider, eller har en slektning eller venn som arbeider i tilknyttet da, olje- og gassindustrien, samtidig så har vi ganske mange som kan ganske mye av vannkraft, for vi har 1600 vannkraftverk i Norge spredt rundt i det ganske land, og mange har det i kommunen sin, og mange sitter i styre i små kraftverk og sånt, og kan en del ting. Så det er liksom ikke lett å lure. De kan kanskje mer og forstår mer enn dette, og hvis de oppfatter, tror jeg da, at det som blir sagt ikke stemmer, så er det mulig ikke å bry seg om det. Men jeg tror ikke du vinner oppslutning på å si ting som er høyst tvilsomt om det stemmer. Så jeg tilhører den andre siden av politikken, og det har jeg vært ærlig om. Men så som Rishi Sunak, britiske statsministeren, gikk nylig ut og sa at vi kommer ikke til å redde klima gjennom å rasere det britiske folks økonomi. Og så satte han klimamålene på vent og sier nå er økonomi. Og du ser at det som var en ganske sånn moderat populær statsminister, plutselig så ser du partiet fylker seg bak han, avisene fylker seg bak han, hans popularitet stiger, han snakker som en Tory statsminister. Det samme gjelder danskene når statsminister Jette sier at Danmark vil gi blanke i hva andre land måtte gjøre. Vi kommer til å gjennomføre den strenge innvandringspolitikken som Folketinget har bestemt. Det beroliger danskene, og så ser du at en del folk, kanskje også i min kategori, altså som har en respekt for sosialdemokraterne, ikke hat, som har en respekt,
plutselig blir litt annet, at da begynner man å tenke på styringsdyktighet og sånne ting, at ja, men ja, ja, jeg er ikke rød, men ikke sant, jeg vil at det viktigste for meg er at landet er godt styrt. Sånn tror jeg at veldig mange voksne tenker, at kan jeg eksperimente? Vi forstår at dette her er ikke noen ting for nybegynnere. Hvorfor klarer ikke aldri Arbeiderpartiet å komme ut så tydelig å lese rommet? Det blir for sweeping for meg, altså, fordi at det fortsatt er Arbeiderpartiet så stort at du har en bred spektrum av meninger inne i det partiet. Mm. Og mye av det kan man se i... Altså det er klart det er en viss nøling med å komme med sånne enkelpersonsmeldinger når du ligger nede og har blød neseblå. Mm. Hvis du ser på... Jens Stoltenberg greide å overleve ved å snakke om trygg økonomisk storing, og vel så det, i 2009-2010, da vi hadde den internasjonale finanskrisen. Men det var altså i hovedsak en finanskrise. Og det er ikke mange som skjønner noe av. Men man trodde at Jens kunne det. Og det kunne han jo også. Og det stemte. Altså, Jens har jo en av de beste økonomiske eksamener i etterkrigstida i Norge, ikke sant? Så, jeg pleide å fleipe med at han synes det er dobbelt så morsomt å sitte og diskutere økonomi i 4 timer med de smarteste folka i Finansdepartementet, som har sittet i 2. Altså, han elsker å diskutere og skjønne å komme til bunns i økonomiske problemstillinger. Jeg sier ikke dette for å si at ikke Jonas er flink i dette, fordi han har tross alt vært på innsiden av styr og stell i Norge så mange år. Så det er ikke det, men det var, Jens hadde en sånn enklere situasjon, i og med at det var en finansverden som brød sammen. Det vi er oppe i nå, med virkningen av særlig Ukraina, og, altså spilloveren fra Ukraina, det er mye mer komplisert enn det, og det er ikke så lett å si hva man skal gjøre med det. For det ligger langt utenfor det du kan råde over. Og liksom når det kommer da, og så sier ja, for eksempel at når spredprisen er 5 kroner kilowattimen, og sier, hva gjør du med det? Ja, vi satser på havvind. Så er jo, jeg tror ikke det er så mange som tror på det. Nei, og da, fordi det ligger så inne i granskaen langt frem i tid. Og det er stadig, står de avisene, og det er ikke alle som leser aviser, men noen gjør det. Hvor dyrt det blir. Ja. Ja. Og, det, og der har du jo... Du kan ikke ha for mange sånne, tror jeg. Nei, og så av og til så tror jeg at det er lurt å på en eller annen måte komme velgerne i møte i den uro som... Det er jo ikke bare i Tyskland at det er en, at folk er urolige. Jeg tror at mange i dette landet nå begynner å se at det som var romslige budsjetter ikke er romslige lenger, og at folk kan begynne å planlegge økonomien sin litt. Og det å snakke om store statlige utlegg for en klimapolitikk der de eventuelle resultatene av den vil være i 10 år og 100 år fremover i tid, oppleves kanskje litt som å spørre en druknende mann hvor han skal dra på ferie til neste sommer. Ja. Mens du snakket, kom jeg på Bill Clinton da han gikk mot Bush. Og han var jo innmari god til å ha det gode rådgjør også når det gjaldt å bruke disse debattforene. Så kommer han da, han var flink til å vise innsiden av håndflaten og gå mot kamera med åpne håndflater og si til seerne, I feel your pain. Da behøver du nesten ikke forklare hva du legger i det. Fordi det er noe med mannen som gjør at du tror på den. Ja, han var en gudgiven kommunikator. Det er viktig også å si at, og det vet du og det vet jeg, at Jonas Gahr Støre er en svært kompetent mann, og han er skikkelig inn i margen. Det er ikke noe tull med Jonas Gahr Støre, i alle fall i min erfaring. Ja, ja, ja. Altså, jeg har jo jobbet nært med Jonas i mange år. Han er jo alldeles strålende, lærenem, og har en veldig god plattform og har bygd på den i veldig mange år. Så du får ikke, liksom, hvis du går ut etter kompetanse, så tror jeg ikke det er mye markedet som når han til knærne for så vidt. Så spørsmålet er like på en annen side, er om velgerne er der du tror de er.
eller om du skyter litt til side fra mål, og det var litt inne på det med Venstre for noen måneder siden. Erna Solberg har endt opp i en svært vanskelig sak. Erna kommer på, foreslår sin egen straff. Arbeiderpartiet sier nei, vi kommer ikke til å være med på noe kokle munke på dette her. Det blir ikke slik at Arbeiderpartiet kommer til å redde deg fra den her. Per og Diverne kommer på, hun gjør et strålende, etter min fattig oppfatning, intervju på debatten med Fredrik Solvang. Kommer seg godt ut av det, og så fortsetter det. Drypp, drypp, drypp. Du ser tendenser til at Stortinget begynner å snakke kontroll og konstitusjon. Du har jo vært med å håndtere kriser i din egen levetid. Hvordan ser du dette utspille seg? Hvordan kan Erna redde seg nå? Jeg har ikke vært i nærheten av noe som kan sammenlignes med det som er situasjonen i Norge nå, med særlig grad med Erna Solberg. Og det er umulig å si hvordan det skal gå, for disse daglige spørsmålene kan... kan Erna være statsministerkandidat, og så er det noen som svarer med å spørre, kan Jonas være statsministerkandidat, og så videre og så videre. Det med Erna, det er jo dessverre til mitt personlige skjønn at dette er tragisk komisk på en måte som ikke går bort. Anniken og alle de der andre langt mindre greiene er ikke tragikomisk for evig tid. Altså, det går an å ta seg en dusj og en tur rundt huset, og så... Men også i Norge så var det en tid hvor det gikk an for en statsråd å bruke ordet beklager. Og så fikk man en nikk på kanskje det. Satt igjen litt, men ikke for evig tid. Og jeg kan ikke se for meg bare liv at nå skal jeg ikke... Altså, det som har foregått hjemme hos... Erna Solberg, da. At det går an å feie det under og teppe noen steder. Men de synes å tro at det på en eller annen måte skal blåse over, og jeg leser det på samme måte som deg. Nei, jeg tror ikke at det blåser over. Jeg tror ikke. Jeg tror det vil hefte noe sånn, akkurat sånn Roar Hagen i VG, karikaturtegneren der. Han tegnet jo reinsdyr på alle bilder av Jens i 10-15 år. Etter at Jens hadde vært på reinjakt og skutt en tamrein. Og Jonas får aldri være med uten flosshatt for å minne han om hans familie. Så det er Roar Hagens måte av innflytelse i det norske samfunnet på. Det er hans tegning. Tror du han vil slutte å tegne ektemannen til Erna Solberg to skritt bak? Men Roar Hagen er jo vår Bild-Zeitung. Det er akkurat det samme med Bild-Zeitung. Det er bildet, det er overskriften, og det treffer. Det er politisk vanskelig ofte. Og Roar Hagen har jo den evnen for. Jeg har inntrykk at veldig mange får med seg dette. Dette deles på Facebook omtrent hver gang han tegner noen ting. Men tror du at partiet Høyre vil betale en politisk pris for dette, eller er Arbeiderpartiet nå så avmagret at de ikke klarer å kapitalisere på en så stor krise for opposisjonspartiet? Ja, og det, nå er jeg langt utenfor det jeg burde snakke om, men jeg tror ikke Høyre blir straffet på dette her, fordi det er jo nær sagt når Høyre har så høy oppslutning, så er jo det veldig mye Erna Solbergs verk, da, som hun har lært av Angela Merkel, og flyttet Høyre inn mot sentrum. Det er Høyre for sentrumparti, men det er greid å skyve Arbeiderpartiet lenger og lenger vekk fra... Lenger mot venstre. Ja, tyskere kaller det de vekselvelene. Det er liksom altså vekselbyttevelgerne som velger SPD det ene året, og så velger de CDU det andre året og sånn, for det finnes noen av dem. De fleste sverger evig trostakap til et parti og bytter ikke ut i det. Men hun har altså gjort det, så jeg tror altså partiet Høyre kanskje ikke nødvendigvis behøver å få noen nedgang eller straff fra velgerne eller sånt noe, men jeg tror at hun blir aldri kvitt der. Den saken. Det var det siste vi fikk tid til i Torges time i dag. Morten Wetland, det var en glede å se deg igjen. Jeg er jo ikke like redd for deg lenger som da du var ambassadøren og jeg var praktikanten. Diplomatiet er et hierarkisk sted. Utrolig hyggelig å se deg her igjen. Ja, det var sånn.